Heisann folkens! Nå i sommer tar den ordinære fiskeskolen en liten ferie. I stedet sender vi en serie vi har valgt å kalle Fiskeskolens sommerfisketips. Som navnet tilsier, kommer det her til å handle om gode tips til sommerfiske. Og fokuset vårt kommer til å være på å gjøre ting veldig enkelt. Meningen er nemlig at så mange som mulig skal utbytte av denne serien, både de som kan fiske fra før, og de som er helt nybegynnere. For faste seere av Fiskeskolen vil noe av stoffet være kjent fra før av, men det vil også dukke opp mye nytt. Vi kommer til å fiske med både kunstige og naturlige agn, i både ferskvann og saltvann, både fra bredden og ifra båt. Så her bør det være noe for enhver smak. Vi håper dere blir med oss på reisen, og ønsker selvfølgelig god sommer!